Jeg driver og har mat her nå. Tomat, dæven, det var ikke meningen, altså. Unnskyld. Jeg driver og ser på Torpet på TV 2 Play, og det er jo en sånn nettserie med folk. Altså opprinnelig var det jo tre stykker som hadde vært på farmen tidligere, pluss, altså to stykker som var på farmen tidligere, pluss sønn og sånn der Rob som var med sist. Og så har det vært utslåtte farmdeltakere, og nå er det en utfordreren på farmen som er der alene, han der Arvid Mæland, og... Når det gjelder Torpet, så har jeg gjort med mine tanker og fundere på om mye av det er egentlig regissert ifra Strix og produksjon. Det lurer jeg veldig på, for han Arvid Mæland, han driver med veldig mye rart der. Nå har han sett opp noen sånne voldsomme skremselskilt og alt mulig. For å holde andre folk borte fra Torpet, så vil han antageligvis skremme vekk noen som kommer fra farmen da. Videre fremover, alle voldsomme greier han har rigget til der. Han har aldri vært rigget til så mye utenom ukesoppdraget, eller uke... utenom det som mentor har bedt om, da. Jeg har vel aldri vært rigget til så mye utenom på Torpet noen gang, og jeg lurer veldig på om dette er produksjonen som har sett i gang nå, eller om dette er rett og slett kun Arvid som har funnet på, om det har sin initiativ, eller om det er en sånn mix mellom produksjonen og han som har bestemt dette der, og funnet på alt som skal gjøre, altså jeg tar ikke alt for god fisk at alt dette på Torpet ekte. På farmen, der... Der er jeg litt mer trygg på at det kanskje er ordentlig, det er mer ekte som blir gjort, men jeg skal ikke si 100% der, for jeg har vel støtt vært litt sånn skeptisk til om det er noe i det hele tatt som er regissert på både farmen og Torpet. Så hvis noen av dere som ser på har noen tanker rundt det her, hvis jeg kanskje vet noe, har sett på noen inside-informasjon, så skriv det gjerne i kommentarfeltet hvis du vet noe, eller har noen tanker rundt eventuelt regissering til ting som foregår på Torpet. Det lurer jeg veldig på. Så vi har alltid hørt hvordan tanker dere andre gjort deg om det, og helst folk som har sett på Torpet da, som har sett alt sammen, det vil gjerne høre. Så skriv i kommentarfeltet hvis du har noen tanker om Torpet, hvor mye er egentlig regissert.